jeg er litt redd nå, jeg. Hvis jeg blir stemt som dum og vims allerede, så blir det nå. Hvor mange medaljer tok Norge i OL? Å, fy søren! Vent. Det er dessverre feil på begge. Riktig svar var 8. OK. Vi var langt ifra. Hvilket eliteserielag ligger i Skien? Peiling? Det har jeg ikke peiling på. Men jeg følger ikke med på eliteserien. Oh, ja. Poeng til tallet! Søren. Hvilket toppserielag vant toppserien i 2020? Er det damer eller herrer? Damer. Oh, yeah. Poeng til begge! Yay. Poeng her. Yes. Hvilket utenlandsk lag møter Rosenborg kvinner i treningskamp senere i august? Ah, ikke peiling. Okay, nei, jeg har aldri ikke peiling. Det var Barcelona. Å, det tenkte jeg på! Søren! Da er det poeng til Helle! Hvilken spiller har flest landskamper for Norge? Sånn herrer eller damer? Totalt blant de begge. Okay. Da må vi be om et svar. Jeg vet ikke. Det er jo riktig et navn, men det er altså da Hege Riise. Oh, ja. Okay. Hvilken farge får du hvis du blander blå og gul? Great. Yes. Poeng til begge. Yes. Okay. Hvilken spiller signerte nylig for Barcelona? Norsk landslagsspiller. Damer. Nei, det var Manchester United. Var det damespiller? Det er dame, ja. Og da... Men det er jo lenge siden. Ja, det stemmer. Det er Ingrid Skjøstad Engen som er riktig svar. Åh, det visste... Fy f***en. Fy søren. Det visste jo jeg. Poeng her! Hva heter det høyeste fjellet i Norge? Jeg vet ikke hva man skriver, da. Oi! Nei! Poeng til begge! Hva heter det? Poeng til Julie! Ja, nei, åja! Hva var det du skrev? Staten. Er ikke det i Bodø? Vi snakker om hele Norge, i alle fall. Så er det sånn oppfølgingsspørsmål. Hvor høyt er Galdhøpikken? Nei, vet du hva? Jeg vet ikke. Det er feil poeng. Da er det poeng til... Hva var det? 2469. Hvilken sang ligger øverst på Spotify Norge topp 50 akkurat nå? Jeg har ikke peiling. Det blir blankt svaret. Det var feil. Det er Stay med Justin Bieber. Hvem vant årets sesong av sommerhytta? Hva er sommerhytta? Men jeg har ikke peiling. Fornavn, holder du det? Ja. Du kan jo gjette på et navn, liksom. Svære feil, altså. Du var Kurt og Monika. Jeg husker ikke hva de heter. TikTok-karriere. Ja, men det helst ikke. Hvilken bilprodusent har bilen Polo? Jeg trodde Polo var et merke. Bilmerk. Er det et kjent bilmerk, liksom? Ja. Hæ? Nei, det vet jeg egentlig. Hva heter det? Da har vi poeng til Julie! Yes! Da ser du. Volkswagen. Det var feil. Det var Volkswagen. Ja, ikke sant. Hvilket nummer får den neste iPhone-en som kommer i september? Der. Poeng til Helle! Hva var det? 13. Julie var riktig! Yes! Hvilken farge har giraffen på tunga? Og Julie, nå har vi en vinner! Vi har en vinner, og det er... Helle! Kontrollert seier! Tusen takk! Hvordan føles det å ta seieren i dag? Det føles veldig bra. Hva synes du om konkurrenten din? Hun søg. Nei, det er kødda.